heter Mia Østreng, er 26 år, spiller andre sesongen i Sagne nå. Stemningen i laget før VM er litt spent, ja. Men generelt i gruppa er det god stemning. Det som er viktig å fokusere på frem mot VM er ens egne forbedringspotensialer og styrker. Så tenk å gå inn i seg selv, forberede seg mentalt og fysisk. Gruppa vår VM er jo helt klart en tøff gruppe. Vi møter jo tre veldig gode lag. Tsjekkia og Finland er jo topp tre. Latvia er et lag vi definitivt bør og kan slå. Og så hadde det vært helt nydelig hvis vi hadde blitt lag topp seks. Husk å følges i VM. Det kan bli veldig spennende.